Oppgave 4.10 handler om ekstremalpunkter. Og da er det første vi må få inn er hva er et ekstremalpunkt, og hvilke typer har vi. Så oppgave A. Så vi har type 1, som vi da kaller for lokale ekstremalpunkt. Og så har vi type 2, som vi kaller for globale ekstremalpunkt. Så hva er et ekstremalpunkt? Jo, et ekstremalpunkt er enten en topp eller et bunnpunkt. Så vi kan igjen skille mellom lokale ekstremalpunkt. Da kan det enten være et toppunkt eller et bunnpunkt. Og det samme gjelder for globale. Det kan enten være et toppunkt eller et bunnpunkt. Så det at vi er på en topp eller en bunn, da er vi på et ekstremalpunkt. Så hva er forskjellen mellom et lokalt og et globalt ekstremalpunkt? Et lokalt ekstremalpunkt er en topp, men det er ikke den høyeste toppen. Sant? Vi har for eksempel hvis du tenker at vi har et fjell, sånn som den figuren her. Så her ser dere at vi har en topp. Men dette er et lokalt toppunkt, for hvis vi står på det punktet der, og vi ser bare, tenk at vi ser bare én meter fremover, så kjenner du at hvis du kjenner med tåa rundt, så kjenner du at det synker på alle 360 grader rundt det. Dermed så kan du konkludere at du er på et toppunkt. Men det er bare lokalt. Det vil si, du ser ikke langt rundt det. Du ser ikke den globale toppen, som er på en måte den høyeste toppen i fjellheimen. Så hvis du kan tenke at dette her er en fjellheim da, så ser du at her har vi et lokalt toppunkt, fordi at det er et toppunkt, men det er bare ikke det absolutt høyeste. Så lokale toppunkt, da er vi et toppunkt akkurat rundt der vi står. Men et globalt toppunkt, da er det et toppunkt som er for hele fjellheimen, og det samme gjelder for bunnpunkt. Så på oppgave B her, så skal vi da merke av ekstremalpunktene. Og vi ser at denne grafen her, den stopper akkurat her og her. Og det betyr med andre ord at vi må ta med randpunktene. Det kan også være toppunkt. Så her har vi et bunnpunkt. Her har vi et toppunkt. Så alle bunnpunkt er røde, og alle toppunkt er blå. Så her har vi et toppunkt, et lokalt et. Her har vi et bunnpunkt, et lokalt et. Her har vi et toppunkt. Her har vi et toppunkt, og her har vi et toppunkt. Her har vi et bunnpunkt, og her har vi et bunnpunkt. Og de globale punktene er det der. Det er globalt toppunkt. Og det her er det globale bunnpunkt. Og alle punktene vi har avmerket i grafen er ekstremale punkter. Så her er det en viss form for nomenklatur, altså en viss form for terminologi som dere må få grepet på. Et globalt toppunkt, et globalt bunnpunkt, lokalt toppunkt, lokalt toppunkt, lokalt toppunkt,
lokalt bunnpunkt, lokal bunnpunkt. Et lokalt bunnpunkt er disse her også, for hvis vi står her og bare ser en meter, så vil det fremdeles oppleves som et bunnpunkt. Så man kan både være lokalt og et globalt. Så et globalt bunnpunkt er noe som er mer enn kun å være et lokalt et. Så det er en viktig liten nyanse der.